Omvendt statistikk. I denne videoen så skal vi se på sannsynlighetsmodell. Og sannsynlighetsmodell, det deler vi inn i to. Det ene er diskret sannsynlighetsmodell, og det andre er kontinuerlig sannsynlighetsmodell. Og den todelingen her er veldig viktig, for det er fundamentalt forskjellige egenskaper som disse to sannsynlighetsmodellene har. Så bare det å identifisere dem som den ene eller det andre, blir faktisk en viktig oppgave nå i denne videoen, og tilhørende oppgaver som er relevant. La oss se på en sannsynlighetsmodell, og det er tre ingredienser som en sannsynlighetsmodell inneholder. Det ene er et eksperiment, som vi har sett på at vi alltid vil starte med når vi gjør en statistisk analyse. Det andre er et utfallsrom. Det er alltid et utfallsrom når vi har et statistisk eksperiment. Og det er en tilhørende sannsynlighetslov. Så disse tre ingrediensene her er helt avgjørende, og er altså da en del av definisjonen av sannsynlighetsmodell. Så en sannsynlighetsmodell er per definisjon en triplett av eksperiment E, utfallsrom omega E og tilhørende sannsynlighetslov. Og det er så viktig at det eksplisitt skriver det ned, at E er eksperimentet, omega E er utfallsrommet, P av S er sannsynligheten, eller sannsynlighetsloven, som vi også kaller det, hvor P av S da er da definisjonen av sannsynlighet, sånn som vi definerte det i en tidligere video. Så her ser dere at de definisjonene vi har brukt tidligere, i dette tilfellet i forbindelse med utfallssannsynlighet, eller bare sannsynlighet som vi da kaller det, også kaller det, det bruker vi her når vi nå skal definere en sannsynlighetsmodell. Der altså sannsynlighet er bare én av tre ingredienser som en sannsynlighetsmodell består av. Så for å gjenta meg selv, i det lange løp, det kan vi da se på som den grenseverdien når vi gjør uendelig mange forsøk. Som nevnt innledningsvis, vi har to typer sannsynlighetsmodeller. Det er altså diskret sannsynlighetsmodell, som har et utfallsrom som er tellbart. Det betyr at vi kan skrive utfallsrommet som utfall 1, utfall 2, utfall 3, utfall 4, og prikk, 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 så kan det her i prinsippet være uendelig. Men det at det er tellbart, betyr at vi kan assosiere hvert enkelt utfall med et element i utfallsrommet. Så kan vi det, så kalles det diskret eller tellbart. I motsatt fall så er det kontinuerlig sannsynlighetsmodell, og da sier vi bare at en kontinuerlig sannsynlighetsmodell består av et eksperiment, utfallsrom og en sannsynlighetslov, der utfallsrommet ikke er tellbart. Så hvis utfallsrommet er tellbart, så kan vi nummerere utfallsrommet, sånn som vi viste på forrige slide. Et diskret utfallsrom er endelig. Det betyr at det er uendelig antall utfall. Det betyr også da at kardinaliteten til utfallsrommet er endelig. Så en kontinuerlig sannsynlighetsmodell derimot, den er sånn, og det her er litt teknisk, at en sannsynlighet for at et spesifikt utfall i en kontinuerlig sannsynlighetsmodell inntreffer, er faktisk lik null for alle utfall i utfallsrommet. Dette er veldig teknisk, men vi skal vise i denne videoen noen eksempel på at så gjør det her mer rimelig. Men før vi går over til de konkrete eksemplene, la meg bare gi en liten kommentar på akkurat det litt tekniske her nå. Det virker veldig rart at en sannsynlighet for et gitt utfall er lik null, men det har noe om at når det er kontinuerlig, så er altså utfallene så uendelig tett, at for at dette skal bli et endelig svar til slutt, så må sannsynligheten for et spesifikt utfall være lik null. Så vi må da se på et intervall for å få et endelig svar, og det skal vi se på i et senere eksempel.
Så det faktisk at utfallsrommet, at sannsynligheten for et gitt utfall er lik null for alle utfall i utfallsrommet, det er ekvivalent med at utfallsrommet ikke er tellbart. Så det litt abstrakte her er viktig, men vi skal prøve å konkretisere det i noen eksempel ganske snart. Så la oss starte med det første eksempelet, der vi ser på en balansert terning som kastes, og antall øyne registreres. Utfallsrommet er 1 til 6, sånn som vi kjenner tidligere. Og dette er tellbart, det betyr at sannsynlighetsmodellen er da diskret. Så nå gjør vi et veldig enkelt eksempel, og poenget med dette eksempelet her er bare å vise og bare skille mellom og avgjøre om et gitt eksperiment er diskret eller kontinuerlig. Det i seg selv er en veldig stor styrke, og det er ofte en del av de innledende spørsmålene vi har oppgaver for å avgjøre om vi er på den ene siden diskret eller den andre siden kontinuerlig. For som sagt, det har fundamentalt forskjellige egenskaper. La oss ta et nytt eksperiment E og se på et nytt eksempel. At en balansert mynt kastes inntil krone vises, og antall kast registreres. Så det eksperimentet, utfallsrommet er da 1, 2, 3, 4, prikk, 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 opp til uendelig. Husk det at i prinsippet, selv om det i praksis ikke skjer, da, så i prinsippet så går det an at vi kaster uendelig mange kast før krone vises. Så det kan hende at vi får mynt, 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 hvis vi er skikkelig uheldiske til å si. Det kan i prinsippet skje. Og selv om det er lite sannsynlighet for det, så må vi ha med dette utfallsrommet her nå, når det i prinsippet kan skje. Så derfor er det prikk, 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 prikk her nå, opp til i prinsipp uendelig. Så det kan gå både tusener og millioner av kast før krone vises, i prinsippet i hvert fall. Derfor så må utfallsrommet være sånn som dette. Med andre ord, det er fortsatt tellbart, så sannsynlighetsmodellen er fortsatt diskret. Men det er et uendelig antall utfall. Så det vi kan si er at kardinaliteten her er lik, om du vil, uendelig. Så, men det er fortsatt tellbart. Vi kan fortsatt telle at det er 1, 2, 3 eller 10 millioner eller 257 ganger vi er nødt til å kaste mynten for at den skal vise kroner. I prinsippet så kan det være sånn. Så hoved-takeawayen fra det eksempelet her er det at det kan fortsatt være et tellbart utfallsrom, selv om antall utfall er uendelig, eller kardinaliteten, om du vil, er uendelig. La oss ta et nytt eksempel, og der eksperimentet nå er varigheten av et prosjekt. Vi ser da på utfallsrommet, og det kan da, er da et intervall, ser vi her nå, fra null til uendelig. For varigheten av et prosjekt kan i alle fall i teorien da være lik null, at det ikke tar tid i det hele tatt, men det kan også i prinsippet ta uendelig lang tid. Og som vi nevnte i forrige eksempel, vi er nødt til å ha med hele spennet av muligheter i utfallsrommet, uansett om det er veldig sannsynlig eller ikke. Derfor så blir dette her et intervall. Så det er ikke tellbart. Fordi at et intervall, vi kan alltid finne et tall i et intervall som er på en måte, som de ligger uendelig tett inne i hverandre i et intervall. Så når vi har et intervall, så er det på en måte uendelig mange tall inne i det intervallet, fordi at vi kan dele det opp i finere og finere maskevidder, det intervallet, og derfor så er det i dette tilfellet en kontinuerlig sannsynlighetsmodell. Atter et eksempel for å illustrere det her med diskret kontra kontinuerlig eksperiment. Vi ser nå på prosentvis deltakelse i et demokrati. Utfallsrommet er da et intervall mellom 0 og 1. Fordi at vi vet da at andelen i valgdeltakelse kan i prinsippet være 0. Det kan være ingen som deltar, i hvert fall i prinsippet. Eller det kan være 1. Det betyr at det er alle som deltar i valget. Vi må ha med, som sagt, hele spennet i utfallsrommet, og derfor så blir utfallsrommet et tall mellom 0 og 1, og det er et intervall.
Og i et intervall så er det uendelig mange, mellom 0 og 1, uendelig mange reelle tall. Så vi kan si at maskevidden, om du vil, er uendelig liten. Så av den grunn så er altså utfallsrommet ikke tellbart, og den tilhørende sannsynlighetsmodellen er kontinuerlig. En liten kommentar. Det er altså en diskusjon om utfallsrommet, hvordan det er. Om det er utfallsrommet som er tellbart eller ikke tellbart, som er avgjørende her. Og det er det vi har fokus på, utfallsrommet, når vi skal avgjøre om en sannsynlighetsmodell er kontinuerlig eller diskret. Tellbart eller ikke tellbart. Med andre ord, som jeg har sagt i en tidligere video, at det er sannsynligheten PU for et utfall som er byggesteinene som vi bygger opp mer kompliserte sannsynligheter for. La oss ha det i bakhodet, og også tenke litt på vanlige byggeklasser, når vi sier at P av U er de mest fundamentale byggesteinene i teorien vår. Vi bruker det og har det som inngang når vi nå har en læresetning som sier noe om utfallssannsynlighet for en begivenhet. Og en begivenhet er da satt sammen av flere små byggeklosser. Nemlig, hvis vi nå har en diskret sannsynlighetsmodell, og vi ser at vi skriver altså en sannsynlighetsmodell bare på den litt tekniske tingen der, som en triplett, fordi at en sannsynlighetsmodell består av de tre tingene, eksperiment, utfallsrom og sannsynlighetslov. Der utfallsrommet kan da skrives på denne måten, altså at det er tellbart med et utfall 1, utfall 2, utfall 3. Vi kan telle det, og da er det diskret. Og da er tilhørende sannsynlighet for begivenheten S, vi kaller den begivenheten S da, er gitt ved å bare summere over byggeklossene. Og denne læresetningen her er faktisk ekstremt viktig. Vi skal straks se eksempel på det, fordi at da slipper vi å bruke den der grenseverdidefinisjonen av utfallssannsynlighet som vi hadde i en tidligere video. Da kan vi forenkle utregningene våre veldig mye sammenlignet med den tekniske grenseverdieksempelet som vi hadde i en tidligere video når det gjelder terning og terningkast. Vi skal igjen se på det samme eksempelet, nøyaktig samme eksempelet en gang til, men i stedet for å bruke definisjonen så bruker vi denne læresetningen her nå for å regne ut det samme som tidligere, og da skal vi innse overfor oss selv at det blir mye enklere utregninger enn den litt tekniske som vi har sett på tidligere. Så dette her er en ekstremt viktig lov. La oss se på noen eksempler. Da skriver vi opp bare denne loven her, for det er viktig å ha den i hodet mens vi ser på noen egenskaper på den, nemlig at P av S består av summen av sannsynligheter, der så utfallssannsynligheten her er altså byggeklosser. Byggeklosser. Og det er de byggeklossene er på en måte de mest fundamentale enhetene, som da litt større sannsynligheter, skulle jeg til å si, altså sannsynligheter for begivenheter, er bygd opp av. Dette er en viktig setning, der P av S kan brukes uten å bruke den tekniske definisjonen av P av U, som vi har sett på tidligere, og da blir det her en del forenklet. Så, nå kommer eksempelet som vi har sett på før, nemlig en balansert terning kastes, antall øyne registreres, utfallsrommet er 1-6, velkjent, akkurat det samme som vi har sett på før. Begivenheten S er da dette, nemlig at vi får et odde antall øyne i terningen vår som vi kaster. Hva er utfallssannsynligheten for begivenheten P av S? Nå skal vi svare på samme spørsmål som tidligere, men løser det på følgende måte. Sannsynligheten for S, da setter vi inn da, for S inn her. Men da vet vi at P av S er lik bare å summere over disse utfallssannsynlighetene hver for seg. Det er det den læresetningen sier. Så da vet vi at vi bare summerer over 1, 3 og 5. Og da vet vi at disse her er en sjettedel, den der er en sjettedel, og den der er en sjettedel, og da får vi også summa summarum en halv, slik som tidligere.
Man vil slippe de tekniske limitene hele tiden. Lim når n-mon blir uendelig. Sånn som vi hadde her nå. I disse. Så vi hadde flere steg i utregningene våre tidligere enn nå. Men som vi sa i tidligere videoen, det er synd at vi har gjort alle disse limitregningverdiene som vi gjorde i en tidligere video, at vi har gjort det 2-3 ganger i livet. Og når vi har det i blodet, og på en måte skjønner hvordan teorien er oppbygd, da holder vi oss bare til denne type regning etter hvert. Så, en kontinuerlig sannsynlighetsmodell er ganske annerledes enn diskret. La oss ta noen eksempel på det. Vi ser på følgende eksperiment. Vi registrerer temperaturen, og vi måler da i Kelvin K. Det er ikke så veldig viktig for saken her, men det er det vi gjør. Så et gitt tidspunkt, så tar vi og måler temperaturen. Utfallsrommet da, er at temperaturen kan være alt mellom 0 til uendelig. For når vi har det i Kelvin, så er absolutte verdier, temperaturen 0, det er det absolutte nullpunkt, som er da minus 273,15 Celsius. Det er veldig, veldig kaldt. Det kalles det absolutte nullpunkt, og det er det den Kelvin-enheten sier. Og i prinsippet så kan det bli uendelig varmt, og derfor, siden det er i prinsippet, så må vi ha med hele spennet i utfallsrommet. Derfor så blir dette her, utfallsrommet, et intervall. Fra 0 grader, da det absolutte nullpunkt, og til uendelig varmt, selv om det er så lite sannsynlighet for at det skal være med, så må vi ha det med i prinsipp i utfallsrommet. Så, en liten kommentar. Utfallet er da større eller lik 0, og omega er ikke tellbart, derfor så er det kontinuerlig. Det ser vi for at dette her er et intervall. Og i et intervall så kan vi alltid, er det uendelig mange reelle tall. Det er litt djup teori i akkurat det der, hvordan vi kan skvise inn uendelig mange tall inn i et intervall. For eksempel så er 2,3 her, vi har 2,3152, og vi har 2,3152987, og så videre, og vi kan holde på sånn i det uendelige. Og det er grunnen til at vi kan presse inn uendelig mange tall inn i det intervallet der. Det er litt sånn matematisk teori dette her, som vi ikke skal gå inn på i detaljer, men det viktige for oss i statistikksammenheng er å innse at når vi har et intervall som et utfallsrom, så betyr det at vi har et ikke-tellbart sannsynlighetsmodell, og da en kontinuerlig sannsynlighetsmodell. Så kan vi spørre spørsmålet, hva er sannsynligheten for at det er 273,15 grader? Minus 273, hva er sannsynligheten for at det er en viss temperatur? Svaret er at det er null sannsynlighet for at det er en gitt temperatur. Veldig rart. Ja, men det stemmer jo ikke med intuisjon. Det stemmer jo ikke med magefølelsen. Jo, det er faktisk riktig dette her, at det er null sannsynlighet. Og det er det som gjør at det er dramatiske forskjeller mellom diskret og kontinuerlige sannsynlighetsmodeller. La meg prøve å forklare løsningen på dette her. Før det så vil jeg bare ha en setning og si det at utfallssannsynlighet for et kontinuerlig sannsynlighetsmodell, den er lik null. Og det er dette her da, den eksempelet vi hadde i stad, er en motivasjon for faktisk en læresetning som er veldig viktig, nemlig at sannsynligheten for ett spesifikt gitt utfall er lik null. Men vi er nødt til å se på et intervall. Det er det som er hovedpoenget og løsningen her nå, kan det sies, som er et eksempel vi straks skal se på. Men husk på det, folkens, at selv om det strir mot magefølelsen deres, sannsynligheten for at vi har ett spesifikt utfall når vi har en kontinuerlig sannsynlighetsmodell er lik null. Og det er fordi at vi har altfor mange utfall som vi kan presse inn i et intervall, sånn som vi nevnte i stad. Derfor, for at dette skal gå ihop og ha de riktige egenskapene som en sannsynlighetsteori må ha, så må da en sannsynlighet for et spesifikt utfall i en kontinuerlig sannsynlighetsmodell være lik null. Så kommer det forhåpentligvis litt forløsende eksempelet. Hva er sannsynligheten for at temperaturen ligger mellom 273 grader, altså absolutte nullpunktet, og
Altså 0 grader, mener jeg. 0 grader som da akkurat når isen akkurat når det blir is, og 283,15 grader når det er 10 grader. Hva er sannsynligheten for at vi er mellom 0 og 10 grader Celsius? Eller satt på en annen måte, hva er sannsynligheten for at vi er mellom 273 og 283 grader Kelvin? Jo, da må vi se på et intervall. Altså, vi ser på et intervall mellom 273 og 283. Det er det intervallet vi ser på. Så gjør vi et eksperiment der vi gjør for eksempel da 365, måler temperaturen i 365 dager, og så måler vi når, hvor mange dager i året er temperaturen mellom 0 og 10 grader. Jo, da finner vi for eksempel at av de 365 dagene så er det 137 dager i året at det er mellom 0 og 10 grader ute. Med andre ord, sannsynligheten for at vi er innenfor et intervall i, er da tilnærmet lik etter den eksperimentelle sannsynligheten. Så skriver jeg litt finere her. Eksperimentelle sannsynligheten. Og der vi sier at vi har eksperimentelle sannsynlighet der vi har 365 forsøk, og da er det forholdet mellom dette som er altså 38%. Så konklusjonen er, vi er nødt til å se på et intervall når vi har en kontinuerlig sannsynlighetsmodell for å gi mening til begrep for å få en endelig sannsynlighet. Og i dette tilfellet så er svaret da 38%. Så 38% av dagene i året ligger da mellom 0 og 10 grader ifølge det eksperimentet vi har gjort her. Så legg merke til det at sannsynligheten for at vi er innenfor et intervall, som i vårt tilfelle var 0,38, altså 38%, er forskjellig fra null, selv om byggeklossene, sannsynligheten for at byggeklossene, at vi har et spesifikt utfall, er lik null. Veldig rart, men dette er et faktum som vi må ha med oss videre. Så jo kortere intervall vi har, jo mindre blir P av U, og det i hvert fall stemmer jo med min intuisjon, og det håper jeg stemmer med deres intuisjon her, at hvis vi da ser på antall dager som ligger mellom for eksempel 3 og 5 grader, så blir det mindre enn 0,38, så i hvert fall går den veien. Så et kontinuerlig sannsynlighetsmodell, og som sagt, det her er vår notasjon for sannsynlighetsmodell. Det impliserer at vi har sannsynligheten for at et spesifikt utfall inntreffer er lik null. Et diskret sannsynlighetsmodell derimot, det er det stikk motsatte. Da har vi en endelig sannsynlighet, altså en ikke null sannsynlighet, for et spesifikt utfall. Dette er fundamentalt forskjellig mellom disse to sannsynlighetsmodellene som vi har sett på i denne videoen. Et siste eksempel. En balansert terning kastes, antall øyne registreres. Utfallsrommet er 1-6. Da, hva er utfallssannsynligheten? Jo, det har vi sett før. 1-6 er en sjettedel, en sjettedel, en sjettedel, en sjettedel og en sjettedel. Hva er poenget med dette eksempelet her? Jo, det er å se at P av I er forskjellig fra 0, sånn som vi sa på forrige slide. Får alle i lik 1, 2, prikk, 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 og opp til 6. Det er poenget her. Når vi har en diskret sannsynlighetsmodell, så ser vi at de spesifikke sannsynlighetene for et spesifikke utfall er forskjellige fra 0. Så det er grunnleggende og fundamentalt forskjellig. La oss gjøre en oppsummering av denne videoen. Vi har to sannsynlighetsmodeller. Det er diskret sannsynlighetsmodell, kontinuerlig sannsynlighetsmodell. Den diskrete er tellbar, i motsetning til den kontinuerlige som ikke er tellbar. Her er en tellbar diskret sannsynlighetsmodell, for vi ser at den er tellbar her, men dog uendelig, men fortsatt diskret. Så lenge det er tellbart. Og det er tellbart som er avgjørende om det er diskret eller ikke, ikke om det er uendelig stort mange
utfall i utfallsrommet. Mens når vi har en kontinuerlig modell, så snakker vi da ofte om intervall. Og i et intervall så er det uendelig mange utfall. Her er det endelig eller uendelig, avhengig av om det her går mot uendelig eller endelig eller ikke. Og da husker vi at vi fikk dette, denne læresetningen, som er da under diskret sannsynlighetsmodell. Og da får vi en diskret sum her nå, og vi bare summerer. Så, legg merke til dette, folkens, ekstremt viktig, at denne læresetningen her er en formel som gjelder når vi har diskret sannsynlighetsmodell. For da summerer vi over disse eksperimentelle utfallsannsynlighetene her nå, og de er da, blir da et endelig tall til slutt. Mens her, så er jo da, når vi har kontinuerlig, så er alle disse p-ene lik null. Så da skjønner vi at den læresetningen her er på den diskrete siden av sannsynlighetsmodellen. Så for å få et endelig svar da, hvordan løser vi det problemet her? Jo, vi må se på et intervall, for eksempel mellom 0 og 10 grader. Og sannsynligheten for at vi er mellom 0 og 10 grader, det er da veldig lik, hvis n er stor nok da, i vårt tilfelle 3,65. Det er ikke noen spesiell regel for akkurat det, men når vi har et endelig ganske stort tall her nå, så er altså sannsynligheten veldig lik den eksperimentelle sannsynligheten, og i dette tilfellet 0,38. Så ser vi på et intervall i det kontinuerlige tilfellet, da får vi endelige svar. Men ser vi på et spesifikt utfall, så er det lik 0. Får dere med dere det på videoen her, så er dette en stor suksess. Da er videoen ferdig.